Her ved Ulsrudvann så ser vi noen ganske interessante spor egentlig. Det er de der steinsettingene som vi ser her. Den ble anlagt av Thomas Heftig, som eide plassen Sarabråten, som er turmål i dag. Og denne praktfulle veien, den brukte han til å kjøre sine gjester med hest og kjære inn til den flotte plassen Sarabråten. Da står vi oppå en veldig flott bro, som var liksom en del av dette veianlegget som gikk inn til Sarabråten. Den hadde jo egentlig ikke noe særlig praktisk funksjon, men Thomas Heftig, som eide denne plassen, han ville gjerne gjøre turen inn til Sarabråten til en spektakulær opplevelse for gjestene sine. Så kom de kjørende her med hest og vogn, ned over brua, og så videre. Sånn, akkurat som en korketrekker, ned og under brua. Her er det jo litt kult, og her er det jo kanskje gøy for unga å leke Bukkene Bruse og trollet. Dette er spesialtømmer. Dette er veldig saktevokst furu med mye kjerneved. Og det gir en sånn helt naturlig, veldig god impregnering, som gjør at disse tømmerstokkene her, de holder i veldig, veldig mange år fremover. Den ser jo ganske velholdt ut også. Ja, for en sånn 4-5 år siden eller noe sånt, så var den i ganske dårlig stand. Men da gjorde vi i Bymiljøetaten en jobb med å restaurere den. Da har den blitt veldig flott også, så da ble steinene tatt fra hverandre og sånt, og så ble hele brua bygget opp på nytt, sånn at den nesten ser ut som den kanskje gjorde en gang på 1800-tallet. Nå går vi ved på den egentlige veien til Sarabråten. Nå i dag så ligger det en annen vei litt lenger bort på her. Men denne bakken her, den kalles populært for Merrapina. Grunnen til det var da hestene kom hit med vogn og utstyr og folk, så var det utrolig bratt på slutten her. Skikkelig sånn Østmarka på en måte. Og da var det en pine for hestene å komme opp der, Merrapina. Inne i skogen her nå, så var det en gang i tida en hoppbakke. Og i sine storhetsdager så var dette et kjempestort arrangement. Det kalles da ofte for Østkantens Holmenkollrenn. Og på toppen av denne fossen, på bakkant der, så ligger det et lite vannreservoar. Og det var noe Thomas Heftig anlagt, kun for å få innlagt vann ned til villaen sin. Sånn, da går vi inn i selve villaen, det som var villaen her en gang i tida. Nå er det jo bare ruin igjen. Nå står vi på en måte midt i kjelleren. Du ser liksom de der vinduene og sånt, kjellervinduene med sånne gitter. Men denne gangen så var det en helt praktfull sånn der villa oppå disse ruinene. Det var litt forskjellige stiler. Den var veldig flott sånn sveitserstil en gang, og så var den også utrolig vakker dragestilsvilla. Og man har ikke så veldig mange bilder fra hvordan det så ut på innsida. Men, for det var liksom ikke så vanlig den gangen at man tok bilder av det som var fint på innsida. Men det finnes veldig mange bilder av hvor vakkert det var på utsida da. Her hadde Heftig med sine gode venner og gjester, og noen av dem var datidens kjendiser. Henrik Ibsen og svenskekongen og Åsmund Olavsen Vinje og sånt. Og nå så kommer vi jo på et av de flotteste stedene på denne plassen, nemlig denne fantastiske utsikten her da over Nøklevann.